Hei, mitt navn er Kari Krohn. Jeg jobber som jurist hos Statsforvalteren i Innlandet, og vi skal snakke om ledelse og kvalitetsforbedring, altså internkontroll i helse- og omsorgstjenesten. Vi skal snakke om hvilke krav som stilles til virksomheter som yter helse- og omsorgstjenester. Det med internkontroll det er ikke noe nytt fenomen. Vi har hatt krav om internkontroll i helse- og omsorgstjenesten siden 80-tallet. Og i 2017 så ble den tidligere internkontrollforskriften erstattet av en ny forskrift som heter Forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring. Og den nye forskriften som vi har nå, den viderefører egentlig de tidligere kravene i den forrige forskriften. Men nå går det tydeligere fram at internkontroll det er en integrert og naturlig del av virksomhetens styringssystem. Og ansvaret for og kravene til styringssystemet, det er mer tydeliggjort. Og den forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring, den gjelder for alle virksomheter som yter helse- og omsorgstjenester. Det gjelder for kommuner, det gjelder for spesialisthelsetjenesten, og det gjelder også for private tilbydere av helse- og omsorgstjenester. Så når jeg nå i det innlegget her nevner begrepet virksomheter, så er det både kommune, spesialisthelsetjeneste og private tilbydere som menes. Jeg skal innlede med å si noen ord om våre erfaringer fra tilsyn med virksomheter. Fordi statsforvalteren fører tilsyn med helse- og omsorgstjenesten og med alt helsepersonell i fylket. Og gjennom vårt arbeid og våre erfaringer så har vi sett at virksomhetene der ute har nok for lite kunnskap om forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring. Og lite kunnskap fører til at virksomheter ikke jobber systematisk med styring og ledelse, og vi ser også at den forskriften er i liten grad implementert eller i liten grad brukt ute i virksomhetene. Og når vi er ute på tilsyn så ser vi også at det er flere ting som ofte går igjen i ulike virksomheter. Sånne gjengangere som jeg ser når vi er ute på tilsyn, det er at det er uklar fordeling av ansvar, oppgave og myndighet i virksomhetene. Det kan være personavhengig og tilfeldig praksis, manglende rutine, eller at det finnes rutine, men at de ikke er kjent og ikke brukt ute i virksomheten. Og videre at virksomheten ikke har fanget opp at praktiseringen ikke har vært i tråd med regelverket. Og da har svikt på området fått pågått uten å blitt korrigert. Det vi ser er at det gjøres mye bra ute i tjenestene, men ofte så mangler det systematikk i jobbinga. Så det skjer mye bra i tjenestene på tross av virksomhetens manglende system. Og det vi vet er at ledelsen påvirker kvaliteten på tjenesten, altså resultatet av tjenesten, ved sin måte å styre på. Og det er derfor det er satt krav om styring. Og de styringskravene de finner vi jo nettopp i forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring. Og dermed, der det svikter i tjenestutøvelsen, så vil det ofte ha sammenheng med svikt i styring og ledelse. Ofte så er en så opptatt av å gjøre jobben, og det å få jobben gjort, at en ikke evner til å se om en kunne gjort dette her på en bedre måte. En mer systematisk måte. Og litt sånn som det bildet her viser, han drar av gårde, sånn som en alltid har gjort. Og det er tungt med firkantet hjul. Han er alt for opptatt og under tidspress til å se om en kunne gjort dette her på en annen måte. Men hvis en får hjul på vogna i stedet for firkantet, så går jo det hele litt lettere. Og da kan stille seg spørsmål om hvorfor han ikke endret måten å jobbe på tidligere. Og på litt samme måte blir det med internkontroll og det å jobbe systematisk etter forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring. Hvis en har internkontroll som inngår som en integrert og naturlig del av virksomhetens styringssystem, så er en i forkant av hendelser og har en kultur for kontinuerlig kvalitetsforbedring. I stedet for at forbedringsarbeidet blir tilfeldig og skjer i etterkant av hendelser. For
Forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring, den finnes tilgjengelig på Lovdata, så den kan dere finne der. Det finnes også en veileder til forskrifter som er utgitt av Helsedirektoratet, som jeg synes er veldig god. Og der kan du også finne ganske praktiske eksempel på hvordan man kan jobbe med kvalitetsforbedring i virksomheten. Så her har dere linker til hvor dere kan finne både veileder og forskrift. Så er jo det store spørsmålet, hvorfor er den forskriften her viktig? Jo, den er viktig av mange grunner. Det ene er jo fordi den sier noe om hvordan helse- og omsorgstjenesten skal jobbe for å oppnå kvalitet og oppnå forsvarlige tjenester. Og videre så plasserer forskriften ansvaret på tjenestene på overordnet ledelse. Og så bidrar forskriften til at den som har det overordnet ansvaret har et godt verktøy for systematisk styring og ledelse og kontinuerlig forbedring. Så formålet med forskriften det er å bidra til faglig forsvarlige helse- og omsorgstjenester, bidra til kvalitetsforbedring, pasient- og brukersikkerhet, og at kravene i helse- og omsorgslovgivningen blir etterlevd. Og som mange av dere vet, så er det i helse- og omsorgstjenesten et lovkrav om at tjenestene som gis skal være på et forsvarlig nivå. Tjenestene skal være faglig forsvarlige. Og i dette så ligger det at kvaliteten skal være over et visst nivå. Og forsvarlighetskravet som virksomheten har, det innebærer også en plikt til å tilrettelegge tjenestene slik at helsepersonell som jobber i tjenesten blir i stand til å overholde sine lovpålagte plikter. Så forskriften sitt formål er å gi et styringsverktøy for å bidra til faglig forsvarlighet. Og når man snakker om faglig forsvarlighet, så er også begrepet kvalitet relevant. For tjenester av god kvalitet de er virkningsfulle, de er trygge og sikre, de involverer brukerne og gir pasienter og brukere innflytelse, de er samordnet og preget av kontinuitet, og de utnytter ressursene på en god måte og er samtidig tilgjengelig og rettferdig fordelt. Når man snakker om kvalitet, så er også begrepet kvalitetsforbedring relevant. For kvalitetsforbedring er jo et av formålene med den forskriften her. Kvalitetsforbedring det er en kontinuerlig prosess for å identifisere svikt, eller identifisere forbedringsområdet, teste ut tiltak, og så justere til resultatet har blitt sånn som man har ønsket, og til at forbedringen forblir. Så prosessen med kvalitetsforbedring innebærer først og fremst å få dokumentert og identifisert at den har et problem, finne årsaken til det, og så teste ut løsninger i en liten skala, og så implementere tiltak som har vist seg å være effektive. Så kvalitetsforbedring kan være alt fra de helt små justeringene i det daglige til de store, tunge prosessene, for eksempel omorganisering. Og så er jo forskriften også viktig fordi den inneholder plikter, og det betyr at det ikke er frivillig å følge reglene i forskriften. Så reglene oppstiller plikter for virksomheter som yter helse- og omsorgstjenester. Og helse- og omsorgstjenesten har en lovfestet plikt til å jobbe systematisk for kvalitetsforbedring og pasient- og brukersikkerhet. Så formålet med forskriften er jo, som jeg nevnte, det å bidra til faglig forsvarlighet, bidra til kvalitetsforbedring og pasient- og brukersikkerhet. Og her på det lysbildet her, så er det klippet ut diverse avisoverskrifter som gjelder faglig uforsvarlighet. Og felles for denne overskriften her er at det gjelder systemsvikt. Dette er saker der det ikke handler om at et enkelt helsepersonell har opptrådt uforsvarlig. Det er snakk om at systemet har sviktet. Og vi vurderer at den kan minimere risikoen for sånne saker, så minimere risikoen for uforsvarlighet ved å jobbe i tråd med forskriften. For det er jo hele poenget med den forskriften her, er å gi helse- og omsorgstjenesten et verktøy for å oppnå kvalitet og faglig forsvarlighet, og dermed unngå uforsvarlighet.
styringssystem, det er et begrep som den forskriften her bruker i stedet for internkontroll. Og styringssystem, det er summen av de aktiviteter, de system og de prosesser som virksomheten tar i bruk for å planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere virksomheten slik at den svansvarer med krav fastsatt i helse- og omsorgslovgivningen. Så internkontroll og styringssystem, det er egentlig bare to sider av samme sak. Og formålet med å endre begrepet fra internkontroll til styringssystem, det er å synliggjøre at internkontroll skal inngå som et element i den daglige driften til virksomheten. Og styringssystemet, det er helt avgjørende for å sikre forsvarlighet i tjenestene. Så internkontroll, det er systematiske tiltak som skal sikre at virksomhetens aktiviteter blir planlagt, gjennomført, evaluert og korrigert i samsvar med krav i helse- og omsorgslovgivningen. Så formålet med styringssystemet, det er å bidra da til faglig forsvarlige tjenester, kvalitetsforbedring og pasient- og brukersikkerhet. Og kort fortalt så innebærer kravene i forskriften at virksomheten har en internkontrollplikt som skal sikre at helse- og omsorgstjenester som gis er i samsvar med lov og forskrift. Det fremgår både av helse- og omsorgstjenesteloven, men det fremgår også av forskriften om ledelse og kvalitetsforbedring. Så virksomheten har en generell plikt til å planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere virksomheten slik at tjenestene som gis er i samsvar med loven. Og den forskriften her, den er jo sterkt inspirert av Demings sirkel, som kanskje mange av dere har hørt om før. Og for de av dere som hører på som er sykepleiere, så kan det hende dere ser at Demings sirkel er veldig lik tenkingen i sykepleieprosessen. Forskjellen er at Demings sirkel gjelder på et overordnet nivå, gjelder styringstiltak, og ikke direkte på pasientrettet tiltak. Ansvaret for styringssystemet, det er det toppledelsen i en virksomhet som har. Det er toppledelsen som har det overordnede ansvaret for styringssystemet. Når vi snakker om virksomhet, så mener vi da kommune, spesialisthelsetjeneste og private tilbydere. Og i kommunen så er det kommunedirektøren eller rådmannen som har det overordnede ansvaret for styringssystemet i kommunen. Det ligger i kommunelovens sitt system. Så kommunedirektøren vil være ansvarlig for definering og oppfølging av oppgave i, av blant annet styringssystemet langt ned i organisasjonen. Så det innebærer i praksis at dersom kravene til styringssystemet ikke blir ført, for eksempel at det ikke jobbes med kvalitetsforbedring på sykehjemmen i kommunen, så vil det til sjuende og sist være kommunedirektøren sitt ansvar. Så kommunedirektøren har ansvar for blant annet sykehjemmet sin etterlevelse av lovkrav. I spesialisthelsetjenesten så er det daglig leder for det enkelte regionale helseforetak som har det overordnede ansvaret innenfor sitt foretaks ansvarsområde. Og det at det er toppledelsen i en virksomhet som har ansvar for styringssystemet, det betyr ikke at dette her er uviktig for alle andre enn toppledelsen. For det er fort gjort å tenke at styringssystemet det er noe som ledelsen driver på med en og alene, og at folka på gulvet ikke har noe med dette å gjøre. Men de ansatte må kjenne til styringssystemet i virksomheten, og må kunne bidra inn der. Bidra for eksempel til å korrigere virksomheten dersom det er nødvendig. Og det at det er topplederen i virksomheten, for eksempel kommunedirektøren, som har det overordnede ansvaret, det betyr ikke at ingen andre har en plikt til å sørge for at kravene i styringssystemet blir etterlevd. Ledere i virksomheten skal danne et helhetlig styringssystem, og det ansatte må medvirke til det. Men det er til slutt et lederansvar å få det til. Så skal jeg si noen ord om det med delegering av oppgave. Det er sånn at oppgaver de kan delegeres, men det overordnede ansvaret kan ikke en toppleder delegere bort. Og oppgaven i et styringssystem vil jo ofte være delegert, men det er øverste leders ansvar å sørge for at pasienten mottar trygge og forsvarlige tjenester.
Og så er det sånn at en øverst leder beholder også full instruksjonsmyndighet for oppgaven som er delegert. Og det er også sånn at øverste leder har alltid ansvaret for at det er oppgaven som er delegert bort blir utført på en tilfredsstillende og forsvarlig måte. Det gjelder også når det oppstår avvik eller svikt ved utføring av oppgaven. For eksempel ansvaret for å gi barn i skolealder de vaksinen de har rett på, det blir delegert til ansatte i skolehelsetjenesten. Men det betyr ikke at skolehelsetjenesten skal kunne leve sitt eget liv som en lukka enhet. Ledere over skolehelsetjenesten har ansvar og har plikt til å følge med på og etterspørre og sikre seg at tjenesten har rett kvalitet og at barna får de vaksinen de har rett på. Og det samme gjelder sykehjemmen. Det som skjer på sykehjemmen, for eksempel legemiddelhåndtering som er i strid med regelverket, vil jo til sist være kommunedirektøren sitt ansvar. Så ledelsen påvirker kvaliteten på tjenestene, altså resultatet i tjenestene, gjennom sin måte å styre på. Så styring og ledelse påvirker tjenesteutøvelsen, som igjen gir konsekvenser for pasienter og brukere. Og god ledelse det er en forutsetning for å kunne gi gode helse- og omsorgstjenester. Og det er jo derfor det er satt krav om styring som finnes i den forskriften. Og da forskriften trådte i kraft, så ble det i større grad vektlagt hva ansvar ledere har for resultatet i tjenestene. Og der det svikter i tjenesteutøvelsen, så vil dette ofte ha sammenheng med svikt i ledelse og styring. Og det er jo en forskrift som heter «Forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring». Så forskriften har fokus på begge deler og setter de to tingene i klar sammenheng. Og styringssystemet er helt avgjørende for å oppnå forsvarlighet i tjenestene. Jeg skal si noen ord om styringssystemet sitt omfang. For det er sånn at det styringssystemet det skal tilpasses virksomheten. Virksomhetens størrelse, egenart, aktiviteter og risikoforhold, og det skal ha det omfanget som er nødvendig. Så det betyr at det som gjelder i X-kommune er ikke sikkert at det skal være det samme i Y-kommune. Og det er opp til virksomheten å bestemme hvordan kravene i forskriften skal oppfylles. Men forskriften inneholder en del plikter som vi skal gå inn på etterpå. Det er paragraf 6 til paragraf 9. Som er sånne minimumskrav som er felles for alle styringssystem. Så utover minimumskravene så er det opp til øverste leder å avgjøre hvordan styringssystemet skal etableres, hvordan tjenestene skal leveres og dokumenteres. Når det gjelder styringssystemet sin dokumentasjon, så er det sånn at hvordan plikten etter forskriften skal etterleves, det skal dokumenteres i det form og omfang som er nødvendig utifra virksomhetens art, aktiviteter, risikoforhold og størrelse. Og det betyr at kravet til dokumentasjon det er forholdsmessig. Utover minimumskravet i forskriften, paragraf 6 til paragraf 9, så er det opp til øverste leder å avgjøre hva som skal dokumenteres i virksomheten. Og dokumentasjonen skal bidra til å sikre at praksisen er i tråd med føringer og beslutninger, og at lovpålagte krav blir overholdt. Og like viktig er at den dokumentasjonen som finnes i virksomheten, den skal være oppdatert og skal være tilgjengelig for ansatte. Og når vi snakker om styringssystemets dokumentasjon, så er det også naturlig å si noen ord om skriftlige rutiner. For et spørsmål som jeg får til tider er om alle gjøremål og rutiner må skrives ned. Og her er vel egentlig det enkle svaret nei. Den enkelte virksomheten må vurdere hva som trengs hos seg. Hva som trengs av skriftliggjøring, for eksempel skriftlige rutiner, det kommer man på veldig mange forskjellige forhold. Men det finnes noen prinsipp som det kan være lurt å følge. For eksempel, fastsatt og skriftlig rutine det er et viktig styringsmiddel i situasjoner der
feil eller forglemmelser og utelatelser kan få alvorlige konsekvenser for pasienter og brukere. I sånne type ting så er det i hvert fall lurt eller anbefalt å ha skriftlig rutine. Og videre, oppgave i virksomheten som er særlig risikofylt, krever også mer styring i form av skrevne prosedyrer og rutiner enn mindre risikofylte oppgaver. Legemiddelhåndtering, for eksempel, det er et eksempel på et område der svikt kan resultere i alvorlige hendelser. Og ved legemiddelhåndtering så er det veldig mange ting som kan gå galt. Pasienten kan få feil legemiddel, kan få feil dose, eller kan ikke få legemiddel i det hele tatt. Og i verste fall så kan det være dødelig utfall. Og et annet eksempel på et sånt risikoområde, det er tvungen somatisk helsehjelp. Der er det også nødvendig med tydelige rutiner om ansvarsfordeling og hva som skal vurderes. Og svikt på det området her kan føre til at pasienter blir utsatt for uhjemlet tvang, eller at pasienter ikke får nødvendig helsehjelp selv om vilkårene for å kunne gi pasienten helsehjelp med tvang er oppfylt. Det er også viktig å ha skriftlige rutiner som et ledd i styring hvis det er mye utskifting av personalet eller hvis det er lav kompetanse i tjenesten. Så dette er sånne prinsipp som det kan være greit å følge når man skal vurdere hva som skal skriftliggjøres. Men på den andre siden, hvis det er sånn at alle rutiner og gjøremål blir nedtegnet skriftlig, så blir jo systemet helt unødvendig omfattende og uoversiktlig. Og vi vil også få dokumentasjon om ting som alle kan og alle vet, helt selvfølgeligheter. Så man må vurdere nøye hva man skal ha av dokumentasjon, hva som skal dokumenteres skriftlig, sånn at dokumentasjonen som finnes blir passe omfattende og oppleves som meningsfullt for ansatte. Og det som finnes av skriftlige rutiner og prosedyrer, det må selvfølgelig da brukes, og det må følges opp. Så det å bare skrive rutiner for rutinen sin del, det gir jo ingen eller liten kvalitetsforbedring. Så en bunke full av rutiner og prosedyrer, det er jo et kjent fenomen. Og ofte så kan det jo finnes i mappe på kontor, eller på pauserom, eller i datasystemet. Og mengden kan bli fullstendig overveldende. Og ansatte kan også oppleve å få innboksen full med beskjed om at nå har det kommet nye rutiner og prosedyrer som det forventes at ansatte skal lese gjennom. Og det er ikke noe galt med rutiner og prosedyrer, det er helt nødvendig, men man trenger ikke rutine for alt. Så et lass av skriftlige rutiner det virker egentlig bare mot sin hensikt, fordi ingen kjenner til det og ingen bruker det. Og da blir vitsen med å ha det borte. Så virksomheten må selv vurdere hva som trengs av skriftlige rutiner og prosedyrer hos CE. Og da skal vi gå over til å snakke om kjernen i forskriften, nemlig hvordan virksomheten skal styre systematisk for at lover og forskrifter skal oppfylles. Her er det oversikt over hvordan forskriften er bygd opp. Det er særlig fire paragrafer som er viktige i den forskriften her. Det er paragraf 6 som handler om plikten til å planlegge. Og så er det paragraf 7 som handler om plikten til å gjennomføre. Paragraf 8, plikten til å evaluere. Og paragraf 9, plikten til å korrigere. Og forskriften sine krav her, det er minimumskrav som er felles for alle styringssystem. Så utover minimumskravene så er det opp til øverste leder å avgjøre hvordan styringssystemet skal etableres, hvordan tjenestene skal leveres og hvordan det skal dokumenteres. Vi skal ta for oss den første delen av Deming sirkel, som handler om plikten til å planlegge. Og plikten til å planlegge det er regulert i forskriften paragraf 6. Og det vi ser ut fra våre erfaringer, det er at god planlegging det er en viktig nøkkel til suksess. Og planlegging det handler egentlig i hovedsak om å skaffe seg oversikt, og det å ha oversikt. Og det handler om å skaffe seg oversikt over mange forskjellige ting som vi har skrevet i den blå boksen her.
Så jeg tenkte å gjennomgå hvert punkt for seg. For det første så handler det om å skaffe seg oversikt over og beskrive mål, oppgave og organisering. For å kunne styre og lede en virksomhet på en god og forsvarlig måte, så er det en forutsetning å ha god oversikt over virksomhetens mål, oppgave, tjeneste, organisering og hvordan ansvaret er fordelt. Og denne oversikten skal brukes til å planlegge for fremtiden. Og øverste leder har ansvaret for å sette mål for virksomheten sammen med resten av organisasjonen. Og det bør jo settes mål for blant annet pasient, bruker og pårørende tilfredshet. Mål for kvalitet, pasientsikkerhet. Man kan ha mål for personal, HMS, drift og logistikk. Og de målene som virksomheten setter seg, de bør være tydelige og konkrete. Og helst tallfestet og målbart og tidsbestemt. Dermed blir det lettere å finne ut av om man har nådd målene sine eller ikke. Og noen mål vil gjelde for hele organisasjonen, eller hele virksomheten, mens andre mål vil gjelde lenger ned i organisasjonen. For eksempel, han kan sette seg mål for legekontoret, eller for sykehjemmen, eller mål for heimbaserte tjenester. Og øverste leder har ansvaret for å sørge for at målene blir operasjonalisert ned i nivået i virksomheten, og for å etterspørre om målene nås, og følge opp resultater knyttet til målene. Så det er en viktig del av jobben som leder å følge opp de målene som er satt. Et eksempel på et konkret mål på sykehjemmen det er at alle pasienter på sykehjemmen skal kartlegges individuelt med tanke på ernæring, og få en individuell ernæringsplan. Det er konkret og målbart. Og en forutsetning for å nå målene og levere faglige, forsvarlige helse- og omsorgstjenester av god kvalitet, det er at den har en klar organisasjon og lederstruktur, og at den har oversikt over hvilke oppgaver som finnes i tjenesten. Så det bør være klart for hele organisasjonen hvordan ansvar, oppgaver og myndighet er fordelt. Og det handler først og fremst om at ansatte skal kjenne til sine egne oppgaver, men også at den har noe kunnskap om hvilke oppgaver andre har ansvar for. Så eksempel på interne dokument som virksomheten kan ha for å tydeliggjøre ansvar og organisering, det er for eksempel at den har organisasjonskart, at den har en lederstruktur, delegasjonsreglement, stillingsbeskrivelser og så videre. En annen ting som handler om det med å planlegge tjenesten, det er å innhente informasjon og kunnskap. Og den som har det overordnede ansvaret skal sørge for at det blir etablert system for å innhente tilstrekkelig kunnskap, informasjon og kunnskap både i og utenfor egen virksomhet. For eksempel at en kommune har oversikt over hvilke utstyr det har, bygningsmasse, hvilke resultat har det vært av pasient- og brukerundersøkelser? Har det vært klage fra pasienter eller pasientskade, avvik, uønskede hendelser? Informasjon fra pasienter, brukere og pårørende kan brukes som informasjon til styring. Eller så kan for eksempel som kommune skaffe seg oversikt over demografi. For eksempel hvor mange eldre blir det i 2040? Så sånne ting er eksempel på å innhente informasjon og kunnskap. Og hvorfor skal man innhente sånn informasjon? Jo, det er jo for at ledelsen skal bruke det til styring. Det tredje punktet i den blå boksen, det handler om å skaffe seg oversikt over regelverk og retningslinjer. Øverste leder må sørge for at relevant regelverk, retningslinjer og veiledere ligger til grunn for arbeidet, og at det er kjent for medarbeiderne, og at det er lett tilgjengelig. For eksempel, hvilke relevante lover og forskrifter gjelder? Hvilke nasjonale faglige retningslinjer gjelder? Hvilke anbefalinger gjelder? Så virksomheten må følge med på og ha oversikt over hva som til enhver tid gjelder, hva som er oppdatert kunnskap på eget fagområde. For eksempel, retningslinjer for ernæring.
Og så må det planlegges hvordan regelverket og retningslinjer og anbefalinger skal gjøres kjent ned i organisasjonen, ned til medarbeiderne. Det neste punktet her, det dreier seg om oversikt over området med risiko for svikt, og hvordan man skal planlegge hvordan risikoen skal gjøres så liten som mulig. Det hører til under det å planlegge tjenesten. Og her er det snakk om å kartlegge risikoen for svikt. Og det betyr å identifisere områder der svikt kan inntre ofte. Og få identifisert områder der kanskje ikke svikt inntrer så ofte, men konsekvensen kan være veldig alvorlig for pasienter, brukere eller andre. Og at den forebygger svikt og uønskede hendelser. Og så er det ikke noe lovkrav om at det skal gjøre seg veldig omfattende og fancy risiko- og sårbarhetsanalyse. Men virksomheten må i hvert fall ha vurdert om det er noen lokale forhold hos seg som tilsier risiko og sårbarhet. For det, med det å kunne planlegge hvordan den risikoen skal gjøres så liten som mulig. Så gjennom systematiske risikokartlegginger så kan ledelsen få identifisert forhold, prosesser og aktiviteter som kan medføre svikt eller brudd på regelverket. Og at den har systematisk oversikt over risikoområdet. Det neste punktet det er å skaffe seg oversikt over hvilke skriftlige rutiner som trengs i virksomheten. Som jeg nevnte i stad, så trenger en ikke skriftlige rutiner for hver minste ting. Faglige rutiner er generelt nødvendig når det er behov for å sikre seg en lik utførelse av arbeidsoppgave, for å forhindre at en ansatt gjør én ting, og en annen ansatt gjør noe helt annet. Eller at det er handlinger som gjøres sjelden, men som har risiko forbundet ved seg. Det neste punktet det dreier seg om kompetanse. Det hører til planlegging av tjenesten og skaffe seg oversikt over hvilken kompetanse ansatte har, og hvilke behov de har for opplæring. Øverste leder skal sikre at det finnes en oversikt over medarbeideres kompetanse og behov for opplæring. Fordi det er sånn at helse- og omsorgstjenesten skal organisere sånn at helsepersonell blir i stand til å overholde sine lovpålagte plikter. Og for å gi helsepersonell de rammebetingelsene som trengs for at de kan oppfylle de plikten, så må øverste leder ha oversikt over hvilken kompetanse de ansatte har, og hvilken behov for opplæring de har. Så det forutsettes at virksomheter kjører jevnlige kompetansekartlegginger og rekrutterer medarbeidere med den kompetansen som de trenger, og sørger for at medarbeiderne har eller får tilstrekkelig opplæring. For eksempel da, kompetansekartlegging, som jeg nevnte. Det er en måte å skaffe seg oversikt over hvilken kompetanse de ansatte har, og hvilken kompetanse som trengs. Og at den har opplæringsplaner, som sørger for at opplæring ikke blir tilfeldig og opp til en, for eksempel en fadder å vurdere hva som er relevant. Men at den har faste ting i en opplæringsplan som skal gjennomgås. Og at ledere har oversikt over hvilke kompetansehevende tiltak som har vært gjennomført, og hvem som har deltatt på det. Det siste punktet det dreier seg om avvik og forbedringsarbeid. For øverste leder skal ha oversikt over hvordan tjenesten blir drevet og hvordan den fungerer. Så en leder må ha oversikt over om tjenestene er forsvarlige, og om virksomheten jobber systematisk for kvalitetsforbedring og for pasient- og brukersikkerhet. Og det er jo veldig mange måter å skaffe seg den informasjonen om hvordan tjenesten blir drevet og fungerer. For eksempel avvik. Hvis en får avvik, så må en forsøke å analysere hva som har skjedd, hvorfor det har skjedd, og så innføre tiltak som vil kunne forebygge at dette skjer igjen. Pasienter, brukere og pårørende kan nå sitte på verdifull informasjon om hvordan tjenesten blir drevet og hvordan den fungerer. Kommunene for eksempel kan ha årlige brukerundersøkelser. Og videre, klage fra pasienter, brukere og pårørende og tilsynssaker kan også være kilde til informasjon om hvordan tjenesten blir drevet og fungerer. Og det samme resultat fra eventuelle interne revisjoner.
Vi skal over på det neste steget i Deming sirkel, som handler om å gjennomføre. Og plikten til å gjennomføre virksomheten sine aktiviteter, det innebærer mange ting som er regulert i paragraf 7. Og i motsetning til det vi snakket om i stad, som handler om planlegging, paragraf 6, så, som handler om å skaffe seg oversikt over området, så handler paragraf 7 om i all hovedsak om å gjøre kjent, sørge for å få gjennomført. Altså at den gjør kjent, sørge for å få gjennomført det den er planlagt. Og når vi sa i stad at god planlegging ofte er nøkkelen til suksess, så er det sånn at hvis den ikke får gjennomført det den er planlagt, så blir det heller ingen suksess. Så den er nødt til å gjennomføre det den har tenkt. Og det første, det er å få gjøre kjent og gjennomføre virksomheten sine oppgaver, organisering og planer. Øverste leder skal sørge for at virksomhetens oppgave, organisering og planer er kjent, og like viktig at de oppgavene faktisk blir gjennomført. La oss si da at kommunen har laget nye rutiner for tvungen somatisk helsehjelp på sykehjemmen. Og det med å lage rutiner, det er kanskje ikke verdens største jobb. Den store jobben, eller det store arbeidet, er å få implementert den rutinen. Og det vet jo alle som jobber i helse- og omsorgstjenesten, at det kan være ganske krevende i en hektisk hverdag. Men når man har bestemt seg for at man skal ha nye rutiner, så må man også prioritere å få det implementert. Så det må prioriteres, og det må vies oppmerksomhet til det fra lederens side. Og det vi ofte ser når vi er på tilsyn, det er at rutiner og prosedyrer blir laget i stor stil, men ansatte kjenner ikke til rutinen. Og de blir dermed ikke brukt og ikke implementert. Så det må ikke undervurderes hvor vanskelig det er å få til endring i praksis, men det er ikke umulig. Men det krever også prioritering fra lederens side, og fokus og oppfølging for å skape resultat som varer, og for å skape en endring. Det neste punktet det handler om å sørge for nødvendig kunnskap og kompetanse hos ansatte. Og det handler om å skaffe og sørge for at de har kunnskap og kompetanse i fagfeltet de jobber i, om regelverket og retningslinje og veiledere og styringssystem. Så i det kravet her så er det jo egentlig en forutsetning da, at den har kartlagt kompetansen til de ansatte i tjenesten. Sånn som en plikt å gjøre under planlegging. Så det medarbeiderne trenger kompetanse om, men som de ikke har fra før, da må virksomheten, kartlegge, og så må det settes i gang kompetanseevnetiltak, som gjøres obligatorisk. Så er det en lederjobb å følge med på at den opplæringen skjer, og at det blir gjennomført kurs, veiledning og så videre. Virksomheten plikter deretter å utvikle og iverksette tiltak for å avdekke, rette opp og forebygge svikt. Forebygge overtredelser av helse- og omsorgslovgivninga. Så når de har gjort en sånn risiko- og sårbarhetsanalyse som en plikt å gjøre under planlegging, så sitter de igjen med informasjon om hvor risikoen er i tjenesten, og hvor stor den risikoen er. Og for å minimere den risikoen, så må det settes inn tiltak. Så den risiko- og sårbarhetsanalysen som virksomheten gjør under planlegging for å få oversikt over området med risiko for svikt, det gjør da at den kan sette i verk tiltak for å minimere risikoen. Det neste punktet her, det dreier seg om at virksomheten skal sørge for at medarbeiderne medvirker, sånn at deres samlet kunnskap og erfaring blir utnyttet. Ofte så er det medarbeiderne som vet hva som er problemet i virksomheten, og hvor det typisk oppstår utfordringer i det daglige. Og ofte så har jo medarbeiderne ofte den beste løsningen for å lykkes i forbedring. Så for å kunne lykkes i styring og forbedre virksomheten, så er det helt avgjørende at medarbeidere involveres i det. Og hvordan skal man gjøre det? Det er mange måter å gjøre det på, men medvirkning kan fra ansatte kan jo tilrettelegges i medarbeidersamtaler, eller i tavlemøte, eller i egne møter der temaet er forbedringsarbeid.
Og så er det jo virksomheter som har forslagskasse som bruker det, og i avviksmeldinger. Så det med å bruke erfaringer fra medarbeidere, det er og en del som hører til det med å gjennomføre tjenesten. Videre så må virksomheten sørge for å bruke erfaringer fra pasienter, brukere og pårørende. Og det er et krav om at det skal skaffes til veie informasjon om hvordan pasienter, brukere og pårørende opplever tjenesten, og hva de tenker eventuelt skal forbedres. Så det er tenkt at pasienter, brukere og pårørende skal involveres aktivt i forbedringsarbeid. Og da kan for eksempel innhente deres erfaringer. Han kan kjøre brukerundersøkelser. Eller involvere pasienter, brukere og pårørende i forbedringsgruppe. Og da skal vi gå videre til det neste steget i Demmings sirkel, som handler om plikten til å evaluere. Plikten til å evaluere, det er paragraf 8 i forskriften, og plikten til å evaluere, det er nok kanskje den delen av Demmings sirkel som jeg ofte ser at virksomhetene ikke kommer i mål med. For etter å ha planlagt, etter å ha gjennomført det de har planlagt, så er det et krav om at virksomhetene skal evaluere sine aktiviteter. Og plikten til å evaluere, det innebærer en systematisk kontroll av om tjenestekvaliteten er i tråd med loven, og at den sjekker at har resultatet blitt sånn som den har tenkt, er kvaliteten bra nok, om den har nådd målene sine som den har satt seg, om oppgave, tiltak og planer har blitt gjennomført, og om det har ført til nødvendig tjenestekvalitet. Og videre om medarbeidere har nødvendig kunnskap og kompetanse, og om medarbeidere og brukerinvolvering har fungert hensiktsmessig. Så evaluering, det er kjempeviktig. Man kan sette inn veldig mye ressurser på det med å planlegge tjenesten, kjøre kompetansehevende tiltak av alle ansatte, man kan lage nye rutiner og så videre. Men hva er vitsen med å gjøre alt det hvis den faktisk ikke sjekker at det har fått resultat i tjenesten? Altså, det må gi bedre kvalitet og resultat i tjenesten. Så den er nødt til å evaluere eller kontrollere resultatet av det den gjør. Og først da vet den om de styringstiltakene har satt i gang har hatt effekt eller ikke. Og så er jo det store spørsmålet da, ja, hvordan skal den evaluere eller kontrollere aktivitetene i tjenesten? Det kan han gjøre på mange forskjellige måter. Han kan for eksempel bruke intern rapportering, eller så er det flere virksomheter som kjører intern revisjoner. En annen måte er jo stikkprøve i journal. For eksempel at avdelingsledere eller andre tar stikkprøve i journal. Det er veldig mange fagområder der den lett kan ta stikkprøve i journal og lykkes med det. Men stikkprøvet forutsetter jo da at den har en tjeneste som dokumenterer sånn som den skal i henhold til journalføringsreglene. En annen måte å få evaluert er å sjekke avvik og gjennomgå uønskede hendelser. Men da er det også en forutsetning at det er en avviksmeldig kultur. Sjekke klage, tilsynssaker og ellers få tilbakemelding fra medarbeidere. Det er en kilde til informasjon. Og dersom den evalueringen avdekker at iverksatte styringstiltak ikke har fungert etter hensikten, jo, da må den sette i gang forbedringstiltak. Og da er vi egentlig over i neste steg, som er korrigering. Og så er det et krav etter forskriften at den skal gjøre en systematisk gjennomgang av styringssystemet minst en gang i året. Så det er en plikt som virksomheten har. Og det betyr at den øverste ledelsen må skaffe seg regelmessig oversikt, totaloversikt over kvaliteten på systemet og tjenesten, og om resultatet har blitt sånn som en har tenkt. Ledermøte eller ledergruppa bør sette av tid minst en gang i året til en gjennomgang av hele helse- og omsorgstjenesten. Så det er en plikt som er i forskriften. Og når man skal gjøre det, så er det også viktig å ta med seg folka fra gulvet som vet
hva som fungerer, og eventuelt hva som ikke fungerer, for å få et enhetlig bilde av hva som er status i tjenesten, og hva som blir viktig å gjøre fremover. Forskriften bruker begrepet evaluering, og i stedet for evaluering så brukes det ofte ordet kontroll. Og i den sammenhengen her så er det egentlig bare to sider av samme sak. Men mange kan tenke seg at kontroll er et litt sånn negativt ladet ord, og at det står i motstrid med tillitsbasert ledelse. Men selv om man har tillit til at ansatte under seg gjør oppgaven sine, og at ledere under seg gjør jobben og følger opp, så fritar ikke det fra en plikt til å evaluere og kontrollere. Så det med tillitsbasert ledelse, det handler ikke om å ta vekk en kontroll. Det handler om å finne en god balanse mellom styring og ledelse, og tillit og kontroll. Og til sjuende og sist så er det øverste leder som har ansvar for at tjenestene som leveres er i samsvar med loven. Og da skal vi gå gjennom siste delen av sirkelen som handler om å korrigere. Og plikten til å korrigere, det innebærer egentlig at den skal rette opp uforsvarlige og lovstridige forhold. Man skal sørge for korrigerende tiltak og forbedre rutiner og prosedyrer. Så plikten til å korrigere, det innebærer at uforsvarlige forhold og andre lovstridige forhold, det må rettes opp. Og ansvaret ligger jo da hos øverste leder. Og for å kunne korrigere uforsvarlighet eller andre forhold som er i strid med loven, så må man da finne ut at sånne ting skjer. Så uten evaluering av tjenesten så er det veldig vanskelig å få til korrigering. Så korrigering er avhengig av en evaluering. Og så er det 1000-kroners spørsmålet, ja, hvordan skal man rette opp uforsvarlighet da, og lovstridige forhold? Og det er det jo ikke noe fasitsvar på, for det kommer jo helt an på hva er det gjelder, hva alvorlighetsgrad er det, og hva omfang er det. Enkelte ting vil kunne rettes på ved helt enkle strakstiltak, mens andre ting krever jo mer større, tunge prosesser. Men det som er felles, uansett hva det gjelder, er at man kommer til årsaken til problemet. Det kan være så enkelt som for eksempel manglende implementering eller etterlevelse av rutine, og da man i tilfelle sørger for at rutinen blir implementert, og at dette får resultat i praksis ved at det vises i tjenestutøvelsen. Eller så kan det være snakk om andre ting som det er mer vanskelig å ta fatt på. Men i de tilfellene der det er avdekket en svikt eller uønskede hendelser, så skal det settes i gang korrigerende tiltak. Og det er ikke nok i seg selv å bare sette i gang korrigerende tiltak, men man må også sikre seg at de tiltakene virker, at de får effekt. Og da har vi egentlig vært igjennom hele, eller siste delen av Deming-sirkel, men det er egentlig ikke en siste del i Deming-sirkel, fordi kvalitetsforbedring er jo en kontinuerlig prosess. Det er arbeidet som aldri tar slutt. Og sirkelforma i Deming-sirkel, den illustrerer akkurat det at forbedringsarbeid det er en kontinuerlig prosess. Og der fokuset må opprettholdes, og nye endringer kan være nødvendige for å opprettholde resultatet. Så kvalitetsforbedring det innebærer å få dokumentert at den har faktisk et problem, eller her er det rom for forbedring, og finne årsaken til det, og teste ut løsninger i en liten skala, og så implementere tiltak som har vist seg å være effektive. Så kvalitetsforbedring handler jo som nevnt alt fra å justere de helt små tingene i hverdagen til de mer nytenkende, større ideene og arbeidet. Og da skal vi prøve å trekke litt teori og praksis sammen. Vi skal trekke fram et eksempel på hvordan man kan planlegge, gjennomføre, evaluere og korrigere litt mer konkret og i praksis. Og i det eksempelet her så har vi tatt utgangspunkt i ernæring på sykehjem. Og det vi vet om ernæring på sykehjem, det er at forekomsten av underernæring i sykehjem, den er totalt sett stor.
Helsetilsynet har anslått mellom 10-60%, litt avhengig av hvilke metoder som brukes og hvilke grenseverdier som er satt. Så underernæring det er et kjent risikoområde i sykehjem, og konsekvensen av underernæring kan være fatal. Så her må kommunen gjøre en jobb for å forebygge underernæring på sykehjem. Hvis en begynner med planlegging, så hører det til under planlegging å skaffe seg oversikt over mål, oppgave og organisering. Man kan sette seg som mål om å minimere underernæring i sykehjemmet. Og under planlegging så skal man innhente informasjon og kunnskap og skaffe seg oversikt over regelverk og retningslinjer. Og her vet vi at det finnes nasjonale faglige retningslinjer som er utarbeidet av Helsedirektoratet på området. Det handler også, eller hører også til planlegging og skaffe seg oversikt over områder med risiko for svikt. Så her må man gjøre en analyse av hvordan risikoen for svikt lokalt på sykehjemmen, hvor stor den er. Og så må man også planlegge hvordan den risikoen skal gjøres så liten som mulig. Da man tenker på hva styringstiltak trengs. Det er et veldig viktig steg, for her må man være konkret, prøve å være så konkret som mulig og finne ut av hvilke tiltak som skal settes i verk. Kan man tenke på hvilken rolle er det legen skal ha i dette? Hvilken rolle er det kjøkkensjefen skal ha i dette? Eller kanskje det ikke er kjøkken på sykehjemmen, kanskje maten blir kjørt til dit. Så det er jo sånne ting som jeg må tenke på. Og tenke på hvordan matsituasjonen skal være. Hvilke rutiner og prosedyrer trengs for å nå målet. Og bestemme seg for hvordan han vil ha det, som er i tråd med de nasjonale retningslinjene. Individuell kartlegging av alle pasienter. Skal han følge opp kartlegging av MAI, individuell ernæringsplan for alle, for eksempel. Og kanskje det kan lages et flyskjema for hvordan han ser for seg de ulike stegene i arbeidet. Statsforvalteren har laget et flyskjema som gjelder fare for underernæring for sykehjem og hjemmesykepleie, som viser arbeidsprosessen. Så et sånt flytskjema kan brukes egentlig med stort hell for å få oversikt over arbeidet. Så hører det også til under planlegging å skaffe seg oversikt over kompetanse og behov for opplæring. At den kartlegger kompetansen til medarbeidere på sykehjemmen når det gjelder ernæring. At den får oversikt over hvilke kompetansehevende tiltak som trengs. Når det gjelder gjennomføring, så handler det jo om at den må gjøre kjent og gjennomføre virksomhetens oppgave, organisering og planer. Og få det ut og ned til folka som jobber på sykehjemmen. Både de med autorisasjon og de uten autorisasjon. De som har faste stillinger, de som ikke har faste stillinger. De som har lav stillingsprosent og de som har høy stillingsprosent. Og så må den da sørge for nødvendig kompetanse og kunnskap hos ansatte. Og få gjennomført kompetansehevende tiltak. Og at det blir gjort obligatorisk, og at ledere føler med på at det faktisk blir gjennomført. Og så må den også få rutiner og prosedyrer på området implementert, som vil kunne ta tid, men det må prioriteres og følges opp fra lederens side. Når det gjelder evaluering, så er det sånn at de styringstiltakene som en har satt i verk for å nå målet sitt om å minimere underernæring på sykehjemmen, de må få virke en stund. Og så må det evalueres om de tiltakene har hatt effekt. Og som jeg nevnte i sted, så er det flere måter å gjøre det på. Han kan kjøre interne rapporteringer, eller så kan han ta stikkprøve i journal. Sykehjemsledere eller avdelingsledere kan ta stikkprøve i journal. Og her har vi laget et eksempel på hvordan stikkprøve i journal på det området her kan se ut. Så man kan nå sjekke avvik og gjennomgå uønskede hendelser. Har det vært klage- eller tilsynssaker på området? På en måte kjøre statistikk hvis det er mulig. Og hvis man ikke har nådd målene sine i forbindelse med ernæring, så må man forsøke å finne ut av hvorfor man ikke har nådd målene sine. Analysere
hva er det som har skjedd, og sette i gang korrigerende tiltak. Da er en nødt til å få båten på rett kjøl igjen. Så hvis en ikke styrer helse- og omsorgstjenestene i tråd med forskriften, så blir resultatet en personavhengig og tilfeldig praksis. Og da er det stor risiko for at pasienter som er underernært, eller som står i fare for å bli underernært, ikke blir fanget opp, eller at de blir fanget opp, men det ikke blir gjort nok for å forebygge underernæringen. Og resultatet kan jo bli at pasienter dør på sykehjemmen på grunn av underernæring når det kunne vært forebygget. Så det her var en gjennomgang av forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring, og de kravene som stilles til styring og ledelse. Og til det som sitter og hører på nå og tenker at i vår virksomhet så jobber vi ikke nok etter forskriften, og dere tenker at dere er langt unna kravene i forskriften. Men da vil jeg si at det er aldri for sent å endre på måten man jobber på. Det er aldri for sent å jobbe for kvalitetsforbedring. Å få på beinet et styringssystem der en oppfyller kravene i forskriften, det er ikke gjort på en dag, det må vi være ærlige om, men det er fullt mulig. Og ved etablering av et system for styring og ledelse, så er det også viktig at virksomhetene bruker det de allerede har. For mange virksomheter har flere styringskrav på plass, men de trenger å få oversikt over hva som finnes, og få et system på det. Men pliktene til forskrifter, det er jo noe som må prioriteres, og det er noe som det må jobbes med. Og med det så avslutter jeg med dette innlegget om forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring. Og jeg håper, eller vi håper i hvert fall at du som hører på er motivert til å bruke forskrifter i ditt daglige arbeid. Tusen takk.